Haditen du nevnte fremhever emosjonell intelligens, selvkontroll og den sanne betydningen av styrke, som svært relevante i dagens verden. I en verden der konflikter, både personlige og samfunnsmessige, ofte oppstår på grunn av manglende selvkontroll og forståelse, gir denne hadit verdifulle innsikter. Ifølge denne hadit ekte styrke ikke å overmanne andre med sinne eller skade dem, men heller å ha evnen til å kontrollere egne følelser, spesielt når du sint. Hvis du kan holde sinnet ditt i sjakk, det ekte styrke. I lys av denne hadit bør din styrke gjøre deg i stand til å håndtere dine følelser dyktig, spesielt når du sint. Evnen til å kontrollere deg selv når sinne oppstår, den virkelige styrken. Eksperter har gjennomført forskning på dette aspektet ved hjelp av ulike metoder, inkludert intervjuer med fanger, psykologiske undersøkelser og statistisk analyse av kriminelle rapporter. Noen studier antyder at mange voldshandlinger ikke forhåndsplanlagt, men skjer under intense emosjonelle øyeblikk når selvkontrollen lav. På samme måte gjelder mange samfunnsproblemer, som for eksempel vold i nære relasjoner eller politiske konflikter, også prinsippene i denne hadit. På steder der folk handler uansvarlig ut av sinne og ukontrollerte følelser, kan anvendelse av prinsippene i denne hadit bidra til å forhindre mange problemer både for enkeltpersoner og samfunn.